Ja, velkommen til enda en sånn... Er vi live nå, eller ei opplevelse? Stream i svanglen. Ja, men jeg visste det. Fantastisk. Det er jo rett og slett ikke dårlig. Ja. Velkommen til Varøl. Nå setter denne her borte da, så... Vi ser både bildet her, og ikke akkurat her. Da kan vi skru opp varmen. Har dempet varmen litt, inntil jeg så at GoPro'en var live. Så jeg tror ikke disse potetene her akkurat trenger å snuse enda. Å nei, det gjør ikke det. Det er lenge til. Men det verker som jeg har vært litt sparsomme med... Fett i dag. Jeg glemte å smøre inn skikkelig. Sånn. Nå blir det kanskje litt mye av det gode, men... Så dere vet, too much is never enough. Ja. Det er kanskje skade. Det var noen gigantiske poteter. Ja, hovedretten, det er altså kylling. Kylling fra stranden i Medellin. Du vet, den dagen så var siste serveringsdag. Da rant der en elv gjennom restauranten, eller Chiringuito og Noahs Ark. Gikk ikke an å sitte der og spise. Så vi hadde med oss tre takeaway. Vi har allerede... Den ene spiste vi jo samme dagen, for vi hadde jo planlagt å spise kylling den dagen. Og så har vi spist opp en tidligere, som har varmet tilsvarende på plansja. Nei, det var ikke på plansja, det var på steikepannen der. Det skal bare varmes litt, for den er jo grillet allerede. På sånn sett så er det jo ikke noen avanserte greier, det dere får se her i dag. Ikke noe særlig med grønnsakstilbehør heller. Bortsett fra at man kan jo ikke spise mat uten en løk. Vi må se. Løk. Kutting ikke. Oi, det jeg er mest glad i. Jeg er mest glad i å få endret å kutte løken, men... Oi. Harde var han også. Det kan umulig være noe galt med han da, når han er så harde. Ytterste laget der han i hvert fall ikke har med. Sånn. Vi kan vel lage noen løkringer. Neste venner, jeg glemte å kjøpe sopp i dag. Og altså mye jeg glemte å kjøpe i dag. Ja. Men det er i hvert fall i det minste noe at du klarer å bruke litt tid i butikken. Men nei, det var... Ja, ja. Så lenge vi har poteter og kylling, så går livet videre. Uansett om det er noen som ser på allerede. Det har jeg nok ikke sjekket, men jeg har ikke hørt tatt det da om å se en eneste ting. Jeg har snudd disse potetene her nå, sånn at vi snart kan få rom for litt løk. Så skal jeg se om det er noen
På grunn av alle nettrollene så har jeg jo fått laget veldig streng moderering. Det er noe jeg synes er noe skikkelig drit selv også, så beklager det. Jeg trodde det var en uke du måtte ha fulgt meg, men det er visst en hel måned. Ja, så må du ha vært på Twitch i et halvt år. Så masse stress og verifisering. Men da kommer jo et nettroll igjennom sist. De hadde stream. Og på YouTube, så jeg tror nettrollet blir skuffet, for det at de skruer bare av lyden, kommer det ingen lyd igjennom. Og det er tre stykker som ser på. Skal vi se at lyden virker her da? TV Sindre Salvin virker her. Åja, ja, men... Da kommer vel min test også snart igjennom her, da. Jeg skrev test, jeg ble det ikke gjengitt. TV Aril Salgtest. Ja. Ja, ja, men da er jo alt i orden. Hei, TV Sindre. Ja, det er egentlig ikke noe fantastisk spennende mat som er på gang. Det er kylling, som er veldig gode, da, men... Jeg skal ikke påstå at det er på grunn av meg. Denne kyllingen her, den er fra Strand i Medellin. Fra den dagen de stengte, og hvor de ikke kunne ha åpent, på grunn av at det, som sagt, så var det som et elveleie hele lokalet deres. På lørdagen kom det jo bare helt sinnssykt mye regn. Så... Søndagen ble det bare take away. Og dette er den siste vi har. Oi! Sindre er mye flinkere med løg enn meg. TV Sindre Salg må støvsuge videre før sjefene ser at jeg somler tiden. Nå skal fikse matstreene i dag etter jeg har fikset en skavdør på badet som datt ned i morgentimene. Ja vel. Ja, hva tid da? Hva tid tenker du matstream? Ja, hvis TV Sindre er forsvant, så jeg har jo pushvarsel på han. Det vil jeg anbefale alle. TV Sindre salg 16-17, hukkelryggen salg test. Da skal jeg være med og se Sindre. Ja, testen din var bra den. Hukkelryggen. Det var vel en test helt ifra Arendal. Ja, jeg har jo bodd i Arendal kommune, i det minste. Gått mye på Arendal bibliotek, og den gangen da var Burger King på Pollen. Det er jo en del år siden. Gikk på Café Munken mye. Den finnes sikkert ikke lenger. Det var en sånn hyggelig sted. Jeg bodde på et sted som heter Strengereid. Hadde egen lokal butikk der. Vi bodde faktisk på hovedgården. Og da flyttet vi så mye skog at det var helt sinnssykt. Pluss egentlig også en strandlinje. Med egen brygge og badeplass ute i sjøen. Så jo, jeg har så vel ganske god erfaring med å være i Arendalsområdet. Mye hyggelige mennesker der, og så har det vel etter hvert, men det har jo alle plasser, utviklet seg et litt uheldig rusmiljø. Men Arendal er nok ikke alene om det da. Så har du Arendalsuker. Det er jo stort hvor politikerne kan komme med alle sine tomme løfter.
Ja, potetene der tror jeg er ferige. Men ikke la meg gjøre sånn som ofte gjør da. Spise oss mette på potetene før. Ja, jeg trodde det. Himalaya salt vil jeg anbefale. Saltet fra saltgruene i Himalaya oppstod der, som jeg har sagt, for mange, mange millioner år siden. Og så går det ut på holdbarheten i 2058. Det var godt vi fant det før de gikk ut på holdbarheten. Tenk hvis det hadde låget der helt alene i saltgruven og bare gått ut på holdbarheten. Det hadde ikke vært godt for noen. Nei, godt salt må jo utnyttes. Og det Himalaya-saltet der, det likte jeg. Veldig fin kornet. Så er vi klarer å få vist det her. Hvor fin kornet det er. I motsetning til samme fabrikat i og for seg, men en annen fabrikk. Denne her er havsalt fra Gran Canaria. Ikke om det går an å se hvor grovkornet det er. Det er jo sånn som er nydelig på steik. På en plansje, for eksempel på en secreto. Typisk secreto-salt dette her. Men det har en utrolig god smak, det er også salt, altså. Dette er Himalaya-salt, og det er den jeg liker best. En havsalt, ja. Veldig, veldig bra. Så tattelig da, må slutte å tattle. Tekst to speech is a blood. Tekst to speech en a blood. Ja, det er vist i orden, men jeg har vist sett på de der kommentarene også. Jeg bare følte at det var noe jeg hadde gått glipp av, men jeg hadde visst det fått det med meg. Ja, vi får på litt mer varme her nå. Sånn. Den før vi snur det. Gå tilbake igjen. Skulle vært en andre knapp. Ja, men potet, så jeg snudde for tidlig. Andre vei.
Når vi bodde på Strengerøy, så holdt jeg faktisk 17. mai-talen på Grendahuset der. Det synes jeg var en stor ære. Og det var en lokalpolitiker fra Eidehavn. Hun synes at jeg hadde hatt en veldig bra 17. mai-tale. Ellers så var jeg ofte med og solgte pulser på arrangementer på Grendahuset. Det var jo kjekt. Bidra litt til lokalsamfunnet. Det er noen ganske få videoer på YouTube fra den tiden. Den ene heter Vinter på Strengereid. Kort og godt. Og så den andre, den heter 17. mai på Strengereid. Så det er nok så enkle titler. Og nok så enkle videoer, om jeg så må si. Men siden vi ikke har noe annet, så er det i hvert fall et hyggelig minne. Dessverre ingen opptak av min 17. mai-tale. Det hadde vært veldig kjekt å hatt. Men det er tapt for all tid. Nesten sånn Finn Kalvik synger det. Men jeg er ikke et ensomt, utrolig nervøst individ, sånn som han synger der i Tatt av vinden. Han liker seg ikke på hotellene, han synes det er best å reise ifra. Uansett standard eller mat, der noen har det. Det er en kule film, Kallig, for all del, altså. Spesielt kanskje hans versjon av Ride Ranke, Cat in the Cradle, synes jeg er veldig bra fungerende på norsk. Aldri Ride Ranke og Ruggesang. Aldri Mikkel Rev og ja, dere finner den på YouTube. Slipper dere å høre meg radbrekken. Ja, vi må begynne med det som er det viktige. Men sannsynligvis skal ikke det ta så voldsomt lang tid, men det viktige. Jeg flagger og kvitløg overalt, men heldigvis er alt her nyvask. Det var for øvrig ikke vits å hive på igjen akkurat den beden. Men for å ta av litt her, da kan jeg begynne med kjøtt. Sånn. Jeg tror de trenger litt til de aller tjukkeste stykkene der, altså. Jeg vil tro det. Dette her er jo mat for et helt lite kompani. Ja.
ikke gitt å snu enda, kanskje. Det er nesten godt bare med løk og poteter også, men... Skal jo ikke akkurat steikes for mye, da, for... Ja. Nå skrur den av varme litt, da. Kanskje er litt standable med sånn god stoff på. Det var en del av ryggen som datt av. Smaker seg godt, den. Er det der ryggen? Ja, du vet den ryggraden. En liten del av den. Og det på kyllingen, selvfølgelig. Datt av nå. Så den prøver smaker. Som ikke er varmt nok, altså. Jeg prøver meg på et større stykke. Hvem går det stykket? Det er varmt nok, men det er ikke sånn at vi trenger
skru av varmen heller. Men definitivt varmt nok, ja. Så må jeg bare si at det smakte veldig bra. Kanskje vi skal skru ned varmen enda mer, for vil du ikke ha hva det skal bli sørt? Hører mer av ryggen. Så enda en liten løse ryggdel. Du må spise kylling du også, egentlig. Jeg skal gjøre det etter merket som viser ganske bra. Nå skal jeg få til å smake litt på den. Jeg kan la meg problemer litt. Vet du hva, jeg tror jeg har glemt å salte. Vi har med Himalaya-salt. Sånn. De hvitløksfeltene ble bra. Ja, skål, Endre. Jeg har ikke rørt en dråpe siden vi begynte å lage her. Nå håper det ikke blir dødt. Nei, det var noe bra ennå. Men så er det jo kruskampo, da. Den har kommet lange vei, denne kyllingen her. Det skulle egentlig vært spist søndag 3. På stranden i Medina. Men med fare for å gjenta meg selv, det var flom. På fredag, i morgen, så når klokka er 17, på en YouTube-kanal som heter Bare Venner og sånt. Da kommer det blant annet en video som viser akkurat det, om vi ikke kan spise kyllingen der på stranden. Det er den kyllingen som ligger på. Ja, du vet ikke, det er saus på kyllingen. Er de steikt? Er de varme der? Ja. I hvert fall det stykket jeg spiste var varmt. Så jeg går ut ifra det. Det er også sjansen på en sånn klubbe. Og den vil ikke du ha uansett, så den tar jeg. Jeg synes kanskje det beste er det ryggpartiet. Men det er ganske mye portel. Det skal jeg være enig i. Ikke så gale som å spise huset på en krabbe. Og det er mer enn hva
jeg orker. Nei, huset på en krabbe, da... Det er mye arbeid, det. Da tenker jeg ikke på skallen, jeg tenker på selve huset med alle de bittesmå rommene i. Det smaker jo voldsomt godt, da, men tålmodigheten min... til å si at den delen av krabben blir veldig lite spist, altså. Vi spiste mye krabbe når vi var små, og da plukte man på fjellveggen på Hidra. Utforbi Flekkefjord. Og senere, når vi begynte å dykke, da kunne vi jo ta så mye krabbe du ville. Det var ikke ulovlig heller det. Så vi spiste mange gode krabbeplasser. I og for seg homoplasser også, men vi måtte bare hilse på homorene. Det var jo noe med Ølbergkaien forbi der. Han ble riktig kjent med oss, han reagerte ikke når vi kom. Han står ikke på dykkere som en trussel, for han hadde jo sett at det hadde jo alltid gått bra. Men krabber derimot var en annen sak. Så det var vel i forbindelse med dykking at jeg spiste krabbe sist. Jeg hadde ofte lyst til å kjøpe krabbe på den båden inne i Pollen, Arendal, når jeg bodde der, men det ble jeg aldri. Kom aldri så langt. Det... Det er så mange år siden at det skulle forundre meg veldig om det minste den samme båden er der. Men kanskje noen har opprettholdt tradisjonen, det kan jo være. Jeg husker det var mange turister, så det er så hoved. Altså et av favorittmotivene, det var den gamle krabbebåten på innerst i Pollen i Arendal. Da du endre husker hva den heter, den båten. Mm. Veldig kort navn. Jeg husker det bare var tre bokstaver, og så var en T inn i bildet. Hva vet jeg? Jeg husker det ikke. Har uansett aldri smakt krabben hans. Som jeg ofte tenkte bare gjøre det. Jeg tenkte bare gjøre det. Endrer ikke noe sånn stor krabbetilhenger.
Nei, det ikke det største. Nei, han synes det samme om krabbe, så jeg synes om lungemos og finker og den slags. Jeg tenker at en fornuftig mann som endre kan betrakte det som mat. Nei, den var stygg. Nei, folk må få lov å like det de vil. Men det er ikke noe som tiltaler meg. Men det gjør litt mer av denne kyllingen. Kanskje ikke et for stort stykke. Hva for et stykke er ikke for stort? Det er stort, det er stort. Det er ikke for stort. Det er jo bare alt for godt. Hvor varmt er det nå? 34 grader. Det var vel et par grader den dagen GoPro min gikk varm og smeltet batteriet. Og hvis jeg legger bittelitt kylling på tallerkenen min her nå, skal dere få se noe. Skal jeg forandre kameravinkelen. Bittelitt. Ja. Det må jo før eller siden spises opp, og det må spises opp. Den bort den og da sånn at vi ser hva jeg eventuelt holder på med eller ikke holder på med. Vi ser, da kommer det store forsøk. Kyllingen, og der er jeg med noen relativt respektabel vinkel ser det ut til. Jeg skål for at tingene ser ut som de verker sånn noenlunde greit. Grader sier det akkurat nå, og jeg tror kanskje det var 35-36 grader det var sist. Da fikk jeg første ett brudd. Skal bare ta en liten pause og starte om igjen. Og så fikk jeg et brudd til, og da fikk jeg ingenting til å verke. Jeg vet ikke om det går an å se her, men dette er det originale batteriet som sto i GoPro'en. Det har smeltet her av å bli brukt. Det synes jeg ikke er noe særlig sterkt av GoPro, at de har et batteri som vanskelig å se det kanskje, men det er en klar bump i batteriet der. Kanskje hvis jeg holder det opp sånn,
det går an å se dumpen i batteriet. Det er sånn tåpelig greier, synes jeg, at et batteri som er så stort skal bli så varmt. Så det verker ennå, men det lar seg ikke lade opp til, det vil si det blir lade opp til 100%, men det er jo ikke 100%, for det varer bare litt under en time nå. Så jeg vet ikke hva GoPro holder på med når det gjelder varmeutvikling. Jeg så det var en kanadiske dame som hadde sendt GoPro'en sin tilbake på grunn av at den ble så sinnssykt varm under lading. Det gjør min også. Den kanadiske damen, årsaken til å kjenne historien, er at det gikk galt med posttransporten. Det var DHL. DHL, de klarte ikke å få fram varene. GoPro ville refundere, men de fikk det aldri fram, så hun fikk ingenting. Og DHL ville jo ikke erstatte noen ting. Selvfølgelig, jeg har dårlig erfaring med DHL. Transportselskaper fra helvete. Hva var det en som skrev i en kommentar? De helvetes løgnerne. Hva DHL egentlig står for, det er Dilbert og Henning og Larsen, nei. Ikke akkurat det, men det er bare tre navn, så det er ikke så rart at vi ikke husker det. Men hadde det vært sånn at det hadde vært i «Vil du bli millionær?», og det hadde vært svaralternativer, da hadde jeg gjenkjent det. Hadde du gjenkjent det i dag, Endre? Hvis du hadde hatt som 1 million spørsmålet, hva står DHL for, og det var svaralternativer, hadde du klart å gjenkjent det da? Ja, transportselskapet for helvete, ja. Endre også hadde klart å gjenkjent det, ja. Men å huske det nå, det klarer du ikke. Hva heter de tre? Fjernsyn. Nei, ikke sant. Jeg hadde ikke veldig kjent hvis jeg så det, men men bruk aldri de. De er helt forferdelige. Og så hun gjorde jo at hun tapte hele GoPro'en sin da. Men jeg har hørt andre også klager på at den blir sinnssykt varme. Nei, GoPro har et varmeproblem. Ingen tvil om det. Til og med når jeg bare skal overføre dagens filer, da bruker jeg ikke kamera engang. Da bare overfører jeg filene via Bluetooth, er det vel han bruker, eller er det? Nei, det er Wi-Fi han bruker, men det er det samme. Fra GoPro'en til mobiltelefonen min. Og svært mange ganger så går han så varm at det stopper, så vi begynner om igjen. Men når GoPro'en verker, så er han jo bare helt utrolig bra. Kylling er det lov å ta sånn. Kylling er vel ikke første valg i kongelige selskap. Men jeg spiste det en gang i en middag, hvor forsvarssjefen i Norge var til stede. Og alle brukte kniv og gaffel frem til det. Forsvarssjefen tok fatt i et beinstykke og begynte å gnage. Da gikk det en kjedereaksjon gjennom lokalet. Alle begynte å gnage. Ja.
den type mat er det lov. Og det måtte en forsvarssett til for litt. Ja. Lore gans seid halloen jimfi havone. Jo, hallo, Lore Gamst. Du kommer her når maten er ferdig, du? Jeg har lyst på et stykke te, jeg, altså. Jeg må tilstå det. Det var så godt. Hvorfor skal jeg ta? Den er det største. Det største? Det er vel... Jeg tar det, jeg. Jeg vet ikke om det er størst. Kanskje det var nest størst. Ja, en potet og... Ja, jeg pleier jo å ha kamera i pannen, men... Jeg hadde egentlig tatt det av meg for å slutte av for i dag, så... Men... jeg får jo aldri nok av kylling fra stranden i Medellin. Ja, Lore Gans, hvordan står det til der i gården? Lore Gans seid går bra her, men noe grillvær er det ikke. Nei. Her er det uvanlig varmt. Men det at det er fint, det er ikke uvanlig. Men det er en sånn, en, ja, litt varierende fra dag til dag, mellom 3 og 6 grader varmere enn normalen. Sånn for oss er det jo behagelig da, mens du tenker på hva som skjer med verden og klima, så du kan jo begynne å lure. Lore Gans seid er bare 13 grader her, men sol om ikke annet. Som vi spiste med din? Ja, vi har nok av sol, det er bare dette her vi sitter i. Patioen kommer ikke solen ned lengre. Han gjør det fra midten av, eller starten av juni til slutten av juli, og ja, faktisk et stykke inn i august også, men så... Så er det en del dager i begynnelsen, spesielt til og med på september, hvor solen kommer ned i deler av patioen. Men nå gjør han det ikke lenger. Nå har jo solen begynt å gå ned nitiden på kvelden. Så han står ikke så høyt på himmelen lenger, nei. Nei, men jeg kan ikke spise kylling her i all evighet. Så jeg får vel avslutte. Så... Lore Gans seid er vel ikke lenge før de stiller klokka en time tilbake, så da blir det mørkere enda tidligere. Politikerne har jo hele veien sagt at de skal slutte med det tullet. Men de har jo gjort det 2 år etter at de sa de skulle slutte med det.
Lore Gams seg besluttet med det greiene der, er helt bak mål etter min mening å stille den klokken. Ja, nei, vi har sånn som Anita Hegeland sang i gamle dager. Det er noe for alle små sommer hele året. Så da vi hører på Anita Hegeland. Jeg har problemer med å finne den på YouTube. Merkelig det. Jeg har prøvd å finne den til sånn nedlasting på iTunes der år. Står og. Jeg finner jo nesten alt av Anita Hegeland. Men det er bare den jeg har lyst til å ha. Og den finner jeg ikke. Jeg tenkte den kunne passe i intro til en av bloggene mine. Kommer det flere podcaster om disse her siste krimsgreiene. Det var avhørt så hadde en ny episode nå. Krimpodden til VG har hatt det tidligere i dag. På en måte var det jo greiere før i tiden når du ikke hørte om alt det der. Men når du først hører om det så må du nesten høre på det også. Ja, men jeg tror bare at jeg takker alle for i dag. Så voldsomt mange var det ikke, men det er jo hyggelig med dere som er her. Så kommer jo da Sindre, TV Sindre, med en matstream en gang mellom 4 og 5. Det er jo 1 til 2 timer til. Da får du ha en fin dag. Takk i like måte, Lore Gamst. Så skal ikke se vekk ifra at det blir en turstream litt senere i dag. Egentlig er det planlagt en turstream litt senere. Så jeg tror det blir det, men klokka er 3 nå. Ja, jeg har ikke lyst til å gjøre det akkurat med Sindre holder på, men jeg får se. Kanskje vi dobler med Sindre også, for i tilfelle våger seg. Ja, nei, men ha en god dag. Jeg skal se på TV Sindre når jeg er hjemme i alle fall, og han kommer jo til å ha en mye lengre stream enn meg. Ja, snakkes. Så er vi tilbake antagelig i løpet av, ja, jeg kan tenke meg at jeg er tilbake i løpet av en halvannen time eller der omkring. Ja, ha en god dag videre.